President. Takk til representanten som løfter et viktig tema som fortjener mer oppmerksomhet. Rehabilitering er viktig for den enkelte pasient, og det er viktig for samfunnet. Skal vi nå målet om at flest mulig skal leve et aktivt og godt liv, så må vi ha et mangfoldig og variert tilbud innen rehabilitering. Solberg-regjeringen la fram opptrappingsplanen for habilitering og rehabilitering. Evalueringen av opptrappingsplanen viser at det er forbedringspotensiale, men den viser også at planen har hatt god effekt på flere områder. Da Solberg-regjeringen innførte fritt behandlingsvalg for habilitering og rehabilitering, åpnet det døra til en helt ny verden for mange. For eksempel for mennesker med epilepsi. Nå kunne de velge et rehabiliteringstilbud på Røysundtunet i Gran på Hadeland. Den ideelle helseinstitusjonen Røysundtunet på Hadeland yter høyspesialisert rehabilitering til epilepsipasienter med kompleks og alvorlig epilepsi gjennom ytelsesavtaler med alle 4 regionale helseforetak. Tilsvarende rehabiliteringstjenester tilbys ikke andre steder. Pasientene henvises i hovedsak direkte fra sykehus med nevrologisk avdeling, og en mindre andel mottas etter henvisning fra primærlege etter rettighetsvurdering av regional koordinerende enhet. På tross av økt kapasitet gjennom fritt behandlingsvalg er ventelistene økende. Venstresidas avvikling av fritt behandlingsvalg rammer epilepsipasienter. Det medfører en direkte reduksjon i det spesialiserte rehabiliteringstilbudet til pasienter med alvorlig epilepsi. Jeg lurer på hvordan statsråden vil sikre at det faktiske rehabiliteringsbehovet dekkes for den pasientgruppa. De få plassene som eksisterer, avvikles altså fra nyttår, og ingen andre institusjoner har det tilbudet. Vi må huske at rehabilitering er bra for den enkelte og god samfunnsøkonomi, også når rehabiliteringen ikke medfører at pasienten kan bidra i arbeidslivet. De fleste pasientene som får rehabilitering på Røysundtunet har sterk epilepsi og komplekse utfordringer, og de vil ikke kunne bidra i arbeidslivet. Men vi som samfunn kan bidra til at de får en bedre og mer selvstendig liv. Et rehabiliteringsopphold på Røysundtunet i halvåret bidrar for mange til at de klarer seg store deler av døgnet selv, og derfor ikke trenger heldøgns omsorg. Det er god samfunnsøkonomi. Det er også god samfunnsøkonomi når rehabilitering kan bidra til mindre skader, riktig og kanskje redusert medisinbruk, og et mer aktivt liv for den enkelte pasient som bidrar til å forebygge andre helseplager. I en kronikk i Dagsavisen skriver LHL, FFO og Hjernerådet om dagens situasjon og peker på at det er store forskjeller i tilbudet mellom sykehus og mellom kommuner. Dette gjelder på mange områder og er en klar utfordring. Derfor har jo fritt behandlingsvalg vært så viktig, også for muligheten til å velge riktig rehabilitering. For mennesker med epilepsi er det altså nå sånn at det eneste rehabiliteringstilbudet forsvinner. Tilbudet på Røysundtunet er noe helt annet enn det de har på spesialsykehuset for epilepsi i Sandvika. Og det er en stor hjelp for pasienter og også for pårørende. Jeg skulle ønske statsråden kunne bidra til at tilbudet på Røysundtunet opprettholdes gjennom utvidede avtaler med helseforetakene. Det er ikke greit at en gruppe mennesker med alvorlig epilepsi står helt uten rehabiliteringstilbud fra nyttår. Og i den grad det har noe å bety, god rehabilitering er god samfunnsøkonomi. Og det er stor forskjell på heldøgns omsorg hele året og deler av året. Men viktigst av alt, mennesker med epilepsi fortjener god behandling, god rehabilitering og respekt, akkurat som alle andre. Takk.